en majoritet, vil jeg påstå, av befolkningen puster sånn her når de sover. Velkommen, kjære lytter og sjåer, til en ny episode av Gympodden. Den letthørte og joviale podd- og videokassen for deg som glad I trening, ernæring og den aktive livsstilen. Og I dag har vi med en ny sprekgjest som vi skal slippe til om litt. Vi på Østlandet, og vi har tatt turen til Røa. Det vil si at vi på nok et hjemmebesøk. Tusen takk for at vi får komme inn døra. Uansett, navnet mitt Lasse Matberg, og med meg så har jeg... Fredrik By. Og Fredrik, har du vært nå på gymmet I det siste? Nei, vi har jo innspillingsukene våre, så da vi jo ganske flink da. Vi har morgenøkt, og så har vi litt paddle på ettermiddagen, og så ja, kjører vi på samme tralten egentlig hver eneste dag. Det gjør vi. I går så hadde vi litt fokus på rygg. Vi tok marskløft, vi så marmion, og wow! Jeg større I dag. Ja, det veldig godt å sitte I en god stol, og du sitter I en god sofa. Ja, jeg har fotene I sofaen, og jeg koser meg. Så det ingenting å klage på. Men som alltid så har vi ulike temaer for hver episode, og dagens tema tenker jeg kjenner seg å bli litt sånn hytt og gevær. Først og fremst blir det nesepustprat, litt kosthold, litt søvn, trening. Ja. Jeg tror her episoden for digresjoner, så får vi se hvor det tar oss. Fordi vi har, jeg tror vi kan si at vi aldri har hatt med en gjest som vi har med I dag. Nei. På godt, ikke på vondt, men på godt. Ingen rappere? Oi, ikke snakk inn det. Men jeg må bare spørre, har du noe erfaring med nesepust, Lasse? Du, jeg har ikke noe erfaring med nesepust, men jeg husker jo på at vi drev og eksperimentert litt med det når vi var I forsvaret. Åja? Nei, ikke det. Lett meg fullføre. Fordi da sprang vi 3000 meter med vernemask, og det var en opplevelse som var helt pyton. Ja. Fordi, men da pustet vi med både munn og nasse I da. Mm-hmm. Men det å begrense hvor mye du klarer å drogge inn. For det jo et filter der, som skal rense oksygenet som du dreier inn I maska og som du får ned I lungene. Og det var helt pyton. Mm. Nassepust, alle prøvd. Nei. Ikke heller, aldri vært borti. Eneste jeg vet at når jeg søv, så puster jeg med nesen, og det visst nok veldig viktig det også. Er det det, ja? Ja. Gjør du? Jeg vet ikke det. Nei. Det har jeg fått noen tilbakemeldinger på. Kanskje på tide å tape munnen på natta, se hva som skjer. Se hva som skjer, ja. Det kanskje det. Skal det ryktes at dagens gjest tape igjen nesen sin om natta. Ja, og til og med når han trener. Men vi må jo bare introdusere han. Han jo klar for å prate. Han veldig klar. Han har allerede begynt å snakke, så nå må vi bare sette I gang. Det var ikke jeg som kjører introduksjon, men I dag, min gode venn, skal du få kjøre den alene. Vi prøver. Dagens gjest vokste opp på Oslo Øst, sammen med mor og far. I sin oppvekst var han opptatt av fotball og langrenn, og etter hvert som han vokste opp, ble han nysgjerrig på skateboard. Han kjent for de fleste som norsk rapper, da han har vært en del av produsentkollektivet The Playboy Foundation, som består av han selv, Oral-B og Big Ice, og de har holdt på I over 20 år. Nå liker han en kombinasjon av aktivitet som teknisk krevende og fysisk utfordrende, som løping, ski, styrketrening og roing. Og for å beskrive han ytterligere, fra 1. januar til midten av mai I år gikk han 4000 kilometer på ski. Og han søv, som sagt, med munnen sin teipet igjen, og han følger carnivore-kostholdet, det vil si kun ha fokus på animalsk mat som består av kjøtt, egg, melk og smør. Han har figurert en del I media da han en del av en trend som får forskere han til å riste på høvet, og selv sier han at han aldri har følt seg bedre. Og vi må si, han ser uforskammet godt ut til å snart fylle 50 år. Og med det, ta vel imot Thomas Huse, a.k.a. Mr. Pimp Larsen! Thomas Trap House. Trap House, det samme det. Jeg var litt memory lane. Ja. Du sa helt tidligst I introen der at jeg typer nesa, det jo ikke det jeg typer munnen. Ok, da får det stå for det. Ja. Du, har du vært på gym I dag?
Ikke i dag da. Nei. Jeg jo ganske opptatt av søvn, og jeg sover jo, jeg bruker ikke vekkeklokke. Nei. Så jeg sover til jeg våkner av meg selv, så i dag var det jo grytidlig for meg. Uff da. Så nå driver jeg, dere ordner meg jo en sånn masse sånne energidrikker. Databrus, ja. EDB-brus. Så jeg ikke var trent i dag. Jeg fungerer egentlig veldig dårlig om morgenen. Så dette er tidlig for meg. Ja. Men for jeg trener jo da egentlig spurte dere når jeg var på gymmen sist? Ja, sist, ja. Nei, for det er ikke så vanskelig å svare på, for det er fast. Ja. Det er hver kveld sånn cirka 11:30. Ja, på kvelden. Oi. Evo stenger 12. Ja. Og jeg har et sånt treningsregime som egentlig krever at jeg har gymmet for meg selv da. Ja, hvorfor? Går du naken rundt, eller? Nei, altså jeg har jeg trener i baris? Ja, nei, det står faktisk, det er ikke lov der. Nei. Nei, det står faktisk, jeg synes det litt komisk da, for det står i til de reglene som er henger på veggen der, at det er ikke lov å trene i bare overkropp. Ja. Men nei, jeg har jeg trener styrke hver dag. Og men jeg har treningsregime går ut på at jeg trener kun i 4 minutter. Så jeg trener veldig kort og hardt. En økt er kun 4 minutter? Kun 4 minutter. Altså, kanskje ikke alle, men i utgangspunktet så er det min sånn signaturøkt. Da. Okay. Ja. Og det er da 4 minutter hvor det er null pause. Og det er om å gjøre å løfte mest mulig kilo i løpet av de 4 minuttene. Og så er jeg ferdig. Og det vil si at da er jeg avhengig av at alle vekter og apparater er tilgjengelige. Jeg må bare line det opp. Ja. Og da må jeg være der sent på kvelden da, mens når det er tomt. Og det var til og med en gang hvor det var jeg og en annen som var der, og det holdt på å bli slåsskamp mellom meg og han, fordi at han drev og flytta rundt på den benken som jeg holdt på. Jeg hadde liksom plassert en sånn skråbenk, og så som jeg da gikk og tok noen hantler, og så gikk jeg bort og tok pull-ups, og så gikk jeg tilbake, og så drev han hele tiden og flytta på den. Og så til slutt så måtte jeg bare spørre da, hva er poenget med at du driver og flytter på det jeg driver med? Nei, han mente at jeg sånn sperret veien, for det er hvor han skulle hente tørkepapir. Og det var jo på en måte sånn ganske mange tørkepapirdispensere på Evo der da. Og så ble vi liksom opp i ansiktene til hverandre, og det var veldig nære at det ble slåsskamp da. Og jeg synes jo på en måte at han var helt ufyselig, men han synes garantert jeg også var ganske ufyselig. Ja. Så det første jeg gjorde da jeg kom hjem fra Evo da, var å skrive en mail til Evo, for jeg var sikker på at han kom til å klage på meg da. Ja. Så jeg skulle gå med han i forkjøpet, så jeg skrev en mail til Evo at jeg hadde en ubehagelig opplevelse med en fyr som hadde lyst til å banke meg opp på Evo da. Men sånn at derfor så må jeg dra når det er tomt for mennesker der. Ja. For når det til og med er bare jeg må dele senteret med en annen person, og selv da blir det ikke nok plass til at det nesten ender opp med å bli håndgemeng da. Men hva gjør du da på de 4 minutter? Ja, det lurer jeg. Så liner det opp det her. Ja, det kommer jo an på hva jeg trener da. Men okay. Jeg har en sånn favorittøkt som jeg har. For eksempel da er det min absolutte favorittøkt. Det er skråbenkhantler. Og da begynner jeg på de tyngste de har. Og så setter jeg på en låt som er 4 minutter lang, og så skal jeg ta en rep på, se hvor langt, altså jeg begynner på det tyngste, og så går jeg nedover og nedover, så skal jeg se hvor mange hantler jeg klarer å løfte i løpet av de 4 minuttene. Okay. Så da begynner det på sånn 40, 38, 36, 34, 32, og så går det nedover. Ja. Og når det har gått 4 minutter, da har jeg makspuls og melkesyre opp til hårrøttene og sånn like sliten i grep og underarmene som jeg er i brystmuskulaturen da. Så det er en økt som er litt sånn favoritt. Hvis jeg er litt sånn, hvis jeg er gruer meg litt og ikke helt i form den dagen, så tar jeg kanskje pull-ups i stedet for. Ja. Og da er det gjerne at jeg fester en eller annen 20-25 kilo i beltet. Ja. Så tar jeg så mange jeg klarer, og så har jeg da linet opp 20, 15, 10, og så bare bytte jeg, og så til slutt så er det pull-ups uten noen vekter, og så er jeg ferdig. Og så går jeg hjem. Som et dropset, rett og slett. Ja. Hvorfor gjør du det? Hvorfor? Ja.
Ja, det er et veldig godt spørsmål. Første så er det veldig effektivt. Ja, det er jo tidsbesparende. Ja. Sånn at ikke sant, folk prater om at de har ikke tid til å trene. Jeg trener i 4 minutter, sånn at det har man tid til. Altså, egentlig så er jo den største terskelen å komme seg dit da. Folk ser jo rart på meg, for jeg kommer inn, og så er det bare full guffe og stønner og holder på, og så er det ut igjen før på en måte, jeg har vært der. Mm. Men teorien bak det da, altså dette, nesten alt jeg driver med har jeg på en måte grunnlegge eller på at jeg leser i forskning og studier og sånn, men dette her har jeg funnet på selv da, så dette har jeg ikke noe god grunn, sånn bra vitenskapelige argumenter for, men det som at jeg kan trene, fordi jeg trener såpass kort, men likevel med veldig, veldig altså, tunge vekter, så kan jeg trene styrke hver dag, og jeg kan også trene den samme muskelgruppen hver dag. Jeg har liksom testet å trene for eksempel bryst hver eneste dag i en måned, og det på en måte uten å få en overbelastning eller, eller noen problemer, da, for at det er så kort da. Altså, du får løftet tungt, men den totale belastningen av å bare trene i 4 minutter er sånn at du er restituert dagen etterpå. Og jeg tenker at jeg har en sånn tanke at kontinuitet er viktig. Så dette er i hvert fall en sånn eksperiment jeg har drevet med i noen år, da, at okay, jeg trener hver eneste dag styrke, men da ikke at jeg tilbringer 1,5 time i gymmet da. Så, og så er jeg litt sånn der, jeg driver jo mye med løping og langrenn og en del sånne ting, hvor da det å veie mye er jo ikke egentlig helt ideelt. Sånn at jeg ønsker jo da egentlig ikke, jeg ønsker å bli sterk, men jeg er ikke veldig interessert i volum. Sånn at derfor så ønsker jeg å trene veldig tunge vekter, men ikke mange sett. Ja. Så det har funket veldig bra for meg da. Men det er ikke hver eneste gang jeg trener med den 4 minutters varianten, for det hender også at jeg for eksempel gjør det helt motsatt da. At jeg stikker på gymmet, og så tar jeg kan jeg ha for eksempel flere sett hvor jeg har kjempelange pauser mellom, fordi at jeg vil trene på det absolutt tyngste av vekter jeg klarer. Og så, for det som skjer med den der 4 minutteren er jo at du får jo en ekstrem pump, fordi det er null pause i 4 minutter. Så ja, det er mitt treningsregime. Og det er faktisk som det høres ut som sånn, ja, det å trene 4 minutter styrke, det er jo ikke noe. Men altså, det er vanvittig slitsomt. Jeg må bare spørre, varmer du opp? Ja, jeg varmer opp. Ja, det gjør det. Ja, så du bruker god tid på å varme opp? Ja, normalt sett så har jeg da kanskje jogget til Evo. Og så tar jeg oppvarmingssett da. Ja, det gjør du, ja. Ja, for ellers så kommer jeg til å bli skadet. Ja. Jeg har jo også en sånn greie at jeg spurter hver dag. Ja. Jeg skal alltid gjøre en sånn maksbelastning, og det tenker jeg også på sånn på styrketrening, det der å løfte så tungt at du til og med kanskje klarer 0 rep, har en veldig positiv effekt på både beinmasse og maksstyrken da. At du rett og slett utsetter kroppen for noe som er så tungt at du ikke klarer en eneste repetisjon engang. Ja, her er mye nytt som kommer servert på bordet som jeg aldri har hørt om før. Så 3 ganger 0, det er det nye kanskje, bitcoin. Kanskje vi skal prøve det her vi også, se og se hva som skjer. Når vi var på FPT-viken så stod vi på en sånn plattform da, og så testet draget, altså... Maksstyrken på markløft gjorde vi. Ja, så det var jo på en måte en null rep. Da skulle du bare stå der og dra opp og ta en markløft uten at vi gjorde det, for at det var jo festet i gulvet. Stod vi på en sånn plattform som målet marktrykket. Det var jo på en måte en null rep. Og jeg tok jo i så hardt at jeg så jo stjerna og måtte sette meg. Kanskje det er litt av samme greia du har holdt på med? Ja, det er jo noe som jeg tror det kalles isometrisk trening. Det er jo for eksempel da du tar knebøy, la oss si en smittmaskin da, også, eller i en vanlig med løsvekter, og så setter du den pinnen over, sånn at du kan dytte på absolutt alt du har, og den beveger seg ikke en millimeter da. Det er også en veldig effektiv måte å trene på. Så, og det har jeg, akkurat det har jeg sånn, vitenskapelige argumenter for da, for jeg har jo satt meg ganske mye inn i styrketrening og en del av disse
litt sånne kjente fysiologene som forsker på styrketrening da. Så, men altså, kan, hvis du la oss si at du skulle sette, prøve å sette rekord i benkpress da, ja. Og så, ble det, så fikk du nok opp, og så gjør du det tre ganger. Ja. Du har fått en ganske bra belastning på muskler og skjelett. Det er det jo da. Ja, det er jo den mest, det er den største belastningen du kan få da. Ja. Det blir jo det. Mm. Hvis du tar i alt du har, og absolutt ikke får den opp, ja. Da er jo det meste du kan... Ja. Ja. Men du har jo samtidig ikke noe eksentriske eller konsentriske bevegelser og leddutslag da. Nei, men jeg gjør jo ikke kun 3x0. Nei. Hvis jeg for eksempel tar den favoritten min, den skråbenk kantler med, så blir det jo, da blir det jo, hva blir det, 12 repetisjoner som varer i 4 minutter. Ja. Og da blir det jo på en måte det motsatte, for da får jeg jo en sånn vanvittig utmattelse i muskulaturen da. Fordi at du får aldri hvilt. Altså jeg jo også sånn der skikkelig streng på at jeg hater folk det, nå, du kommer jo sikkert til å sånn, hate det jeg sier nå da, men folk som kaster vekter sånn, slipper vekter på gulvet og sånn, jeg synes at jeg er vulgært og harrig da, sånn at det, når jeg gjør dette så skal jeg gå og plassere vekta tilbake i racket. Sånn at halve den øvelsen er jo det der å reise seg opp, flytte, plassere og hente en ny. Sånn at det er ikke bare de 12 repetisjonene, men det er liksom den totale da, belastningen og hvor slitsomt det er å flytte rundt på så mye kilo. Da. Men vi må skru tida litt tilbake. Når du var barn og ungdom, var du like opptatt av trening og sånt da? Så når jeg var liten så tenkte jeg jo ikke på det som trening, for jeg bare likte å være i aktivitet. Da. Men ja. Jeg oppdaget... styrketrening ganske sånn ja, det jeg vil synes var tidlig da, la oss si rundt sånn 18 ja. Hvor, sånn at jeg har jo veldig mange år bak meg med å løfte vekter og det jeg husker vi lærte at jeg har en sånn hemmelighet da, jeg er jo egentlig utdannet fysioterapeut, så jeg er jo liksom ikke helt jeg er ikke bare gangstrapper. Hva er det det? Ja, og jeg har studert biologi på universitetet i USA, sånn at jeg... men så en ting vi lærte da, var jo at det finnes ikke noe som heter muskelminne. Sånn at hvis du har på en måte trent og fått blitt sterk og fått muskulatur, hvis du forfaller, så begynner du fra scratch igjen. Og det mener jeg at det tror jeg kanskje også nå forskningen har motbevist da. Fordi det merker jeg jo at hvis jeg har perioder hvor jeg ikke har prioritert styrketrening, så tar det veldig kort tid å komme tilbake til der man var. Det er muskelminne. Altså, jeg har jo lest om det i den boka Hvorfor vi sover. Jeg tror kanskje han snakket litt om det der. Ja, det husker jeg faktisk ikke. Jo, jeg tror jeg faktisk han gjør det. Det heter ikke muskelminne, men det er bare hjernen som husker at «Høy, jeg har vært så sterk». Ja, det er jo, liksom, muskelceller er jo unike når det kommer til resten av cellene i kroppen, fordi at de kan inneholde veldig, veldig mange cellekjerner. Ja. Og når du trener, så kan du utvikle og få flere cellekjerner. Og det kan jo være for eksempel en forklaringsmodell hvorfor man har dette muskelminnet. Da. Og det er jo også at du kan... få flere muskelfibre av hard styrketrening. Og hvis du først har fått det, så kanskje det kan hende at de har du resten av livet da. Ja, du ser jo at du var aktiv og sånn, men kom jo inn i her rapperverdenen nå da, var det litt tilfellig eller var det? Siden første gang jeg hørte rapmusikk så var det sånn helt åpenbart at det digget jeg bare sånn helt fantastisk da. Så det har vært min sånn super stor interesse helt fra jeg gikk på ungdomsskolen. Men at jeg faktisk endte opp med å bli rapper, og kan leve av å være rapper, det hadde jeg ikke regnet med. Nei. Det er litt sånn gutter, når de vokser opp, så er det sånn drømmen, ja, det er å bli fotballproff eller rapper. Og det er jo på en måte helt en usannsynlig drøm for de aller, aller fleste. Og det å kunne leve av å være rapper i Norge, det er ikke mange som gjør det. Nei, det er ikke. Så det var ikke planen. Nei. Men jeg er ganske fornøyd med det. Lever du da av spillejobber?
Ja, i stor grad så her, du har jo, får jo en del betalt for streams på Spotify. Men spillejobber er jo, sånn som bransjen har blitt, så er det spillejobber som er den største inntektskilden. Ja. Mm. Og så har vi en del sånne bestillingsverk da, hvor man lager låter på bestilling, enten for reklame eller for litt forskjellige sånne, det er jo, vi har egentlig fått en sånn en nisje hvor vi ofte lager bestillingslåter for folk som skal gifte seg eller ha jubileer eller sånne ting. Vi lagde jo blant annet en låt for Kjell Inge Røkke når han fylte 60. Nei. Så, og den skulle egentlig ikke gis ut eller noen ting. Nei. Så det skulle bare være hemmelig. Når han skulle feire bursdagen sin på Fiji, jeg tror det var sånne gjester som Bill Clinton og Bill Gates og en del sånne litt større, større personligheter, så skulle den bare avspilles der, og that's it da. Og så når Røkke fikk den i bursdaggave, så likte han den så godt at han lurte på kanskje den kan gis ut. Og så tenkte vi at ja, det kan sikkert gjøres. Ja, ja. Og nå har den gått platinum da, på Spotify, så den så vi ikke komme. Wow. Hvem var det som bestilte den da? Det var Aker Biomarin. Ja, ok. Det var deres gave til Røkke. Han liker jo ikke musikk, så det var jo en perfekt gave. Herregud, så artig da. Ja, det var artig. Nei, kanskje vi skal bare tikke oss inn på de ulike temaene. Vi var litt sånn usikre på hvor vi skal navigere oss an, men vi kan jo kanskje starte med nesepust. Hvor er det fenomenet dukket opp? For det første så er jo, hva er det nesa er til? Ja, det er godt spørsmål. Hvorfor har naturen lagd en sånn liten sånn sak midt i ansiktet? Naturen gjør jo ingen feil. Naturen, og det er, så nesa er jo spesiallagd for pusting, og har mange, mange, mange funksjoner som gjør at blant annet pusten blir bedre, som munnen ikke har. Mm. Men folk tror jo at om du puster eller får lufta inn gjennom munnen eller nesa, så spiller det ingen rolle, for det er bare omgjør, og så målet er bare å få luft ned i lungene og ut igjen. Men det er veldig langt fra sannheten. Så måten man puster på har kjempemye å si for helsa. Det har både for immunforsvaret, for oksygenopptaket masse sånn, og folk tror jo at hvis du puster mye så får du mer oksygen, men faktisk så er det motsatt, at jo mer og hardere du puster, jo mindre oksygen får du ut i vevet da. Og et veldig godt eksempel på det er jo hyperventilering, for hvis man puster sånn her, hvis man gjør det i så kort som nå til og med, så blir man litt svimmel, og du kjenner at det begynner å prikke litt i fingrene. Altså begge de tingene kjenner jeg nå, du kan prøve. Hyperventiler nå gjør det jeg gjorde nå. Ja, jeg vet ikke om du gjorde det lenge nok, men hvis du gjør det, så blir man faktisk svimmel. Og da tenker folk at det er fordi man får for mye oksygen. Men det er nøyaktig det motsatte som skjer. Fordi du blir svimmel fordi at du får mye mindre oksygen. Fordi når du puster ut hardt med munnen, så kvitter du deg med masse CO2. Og de fleste tenker at O2 det er bra, og CO2 det er et avfallsstoff som man skal bli kvitt. Men CO2 har den effekten at det gjør at blodårene utvider seg. Og så har den også den effekten at med ekstra CO2 til stede, så gir hemoglobinet, altså de røde blodcellene, lettere fra seg oksygen. Så hvis du hyperventilerer på den måten, så trekker blodårene seg sammen i hjernen, og så binder også, så holder også hemoglobinet hardere på oksygenet. Så du blir svimmel, fordi hjernen får kanskje, hvis du hyperventilerer i 30 sekunder, så har jeg sett tall på at hjernen får 40% mindre oksygen. Og det er også grunnen til at det da prikker i fingrene. Det er fordi at blodårene trekker seg sammen, og da et av stedene du merker det er jo da i fingertuppene, for der er det jo mindre blodsirkulasjon. Sånn at rett og slett ved å puste med munnen,
så driver man egentlig med hyperventilering, altså for mye pusting, kvitter seg med CO2, og så får du mindre oksygen. Mens det logiske jo at man får mer oksygen jo hardere man puster. Så hvis du liksom rett før du skal ta en, en løfte rekord i benkpress, så, så holder du på den måten der, da får du egentlig mindre oksygen ut i muskulaturen. Da. Tenk på det. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det jo nytt for meg her. Ja, alt det her nytt, men jeg ikke sånn, åh, for en tulling du da, som sitter og sier det her. Det jo ikke sånn jeg tenker. Jeg bare, interessant. Mm. Det forsket på akkurat det du snakket om? Ja, ja, ja. Ja. Ja, alt jeg tar, så jeg har, jeg ser det rundt, vi sitter i stua nå. Ja. Hvor TV-en? Jeg har kvittet meg med TV-en, jeg ser ikke på TV. Min form for lørdagsunderholdning er å lese studier på PubMed og Google Scholar og sånne ting. Så det er min, min interesse, altså det er å lese studier og forskning. Så det er sånn jeg opp, eller finner disse tingene da. Ja, jeg skjønner. Det er jo ikke i VG. Men er det nok studier som bekrefter det du snakker om? Ja, ja. Ja. Mm. Men en annen ting som produseres i nesa, det er en gass som heter nitrogenoksid. Mm. Og i tillegg til at den er bakteriedrepende og virusdrepende, så er den også sånn at den, altså den, det kalles vasodilaterende, sånn som CO2, at du får blodårene til å utvide seg, som gjør da at du får bedre blodsirkulasjon, og som igjen da fører til at du får mer oksygen ut til vevet der hvor oksygen hører hjemme. Nitrogen eller nitrogenoksid, det er også da, altså han som oppdaget, eller det teamet da som oppdaget denne effekten at nesa produserer nitrogenoksid, det var så revolusjonerende at folk forventet at han skulle få Nobels pris for det. Han heter Luis Ignarro, han og hans team. Og så hvert år når de skulle da annonsere hvem som fikk Nobels fredspris i, om det var kjemi eller altså hvilken retning det var, da, så tenkte jeg, nå er det din tur, Luis. Dette er så revolusjonerende at du fant ut at det, den effekten det har i kroppen da. Og hvert år, nei, han fikk han ikke noe Nobels pris før Viagra kom på banen. For det er akkurat det fenomenet Viagra fungerer på. Det får deg til å produsere mer nitrogenoksid nedentil, som gjør at blodårene i det området utvider seg, og det funker for de som sliter på det området. Og da fikk han plutselig Nobels pris, for det er tydeligvis at disse gamle folka i Nobelkomiteen, de plutselig oppdaget at hvor bra den nitrogenoksiden kunne være da, fordi kanskje de gikk på noen blå piller eller noe sånt. Så da fikk han Nobels pris for denne oppdagelsen at nitrogenoksid som produseres i bihulene påvirker kroppen på den måten da. Og hvis du puster med munnen, så får du ikke noe, da drar du ikke med deg noe nitrogenoksid ned i luftveiene. Men hvis du puster med nesa, så gjør du det. Men hvorfor, altså vi snakket jo der med evolusjon og naturen har laget oss på det og det viset. Hvorfor har den da laget sånn at vi kan puste gjennom munnen? Ja, det er et godt spørsmål. Det er ingen dyr i naturen som puster med munnen, bortsett fra mennesker og hunder. Og hunder er jo ikke akkurat sånn genetisk veldig naturlig, for de er jo odlet frem. Så, men at man skal ha mulighet til å puste med munnen, det er jo blant annet hvis man skulle bli veldig tett i nesa, eller også er det hvis man svømmer og er i vann og sånn, så er jo også da muligheten for å kunne puste med munnen lettere enn, altså det er vanskelig å puste med nesa når du svømmer, fordi du klarer ikke å filtrere ut vannet sånn som du klarer med munnen når du kan puste med lukkede lepper da. Men grunnen til at vi mennesker, eller vi kan se da, fra, hvis man ser på utgravninger av hodeskaller, så ser man at luftveiene til menneskene har forandret seg betraktelig de siste bare noen 100 årene. Noen hundre, kanskje de siste 300, 400, 500 årene, okay. Så har luftveiene våre forandret seg veldig. Og man kan da se at hvis du går, la oss si 1000 år tilbake i tid,
så pustet mennesket med nesa under hele tiden og under anstrengelse. Og så har det da skjedd en forandring de siste 100 årene, og teorien bak det at det egentlig skjedde i forbindelse med sånn jordbruksrevolusjonen, men også enda nyere, fordi at vi spiser rett og slett alt for myk mat, som gjør at vi tygger mindre, og når vi tygger mye mindre, så utvikler kjeven seg på feil måte, som gjør at munnen blir mindre. Og det kan man også se at det er et helt nytt fenomen, at vi mennesker har tenner som er hultre bulter, og vi trenger regulering. Da. Det er ikke fordi at tennene er for store, men det er fordi at munnen er blitt for liten, og munnen også da har begynt å vokse oppover og ta rom fra luftveiene, og bihulene våre for eksempel har blitt mye mindre enn de var for bare noen 100 år siden, som gjør at det er vanskeligere for oss å puste med nesa enn det var opprinnelig. Så det som er veldig viktig for hvis man er barn nå, det er å passe på at man spiser mat som har litt tyggemotstand, fordi den stimuleringen av kjeven når du tygger, den er med på å utvikle kjeven. Og hva er det som regnes som sunn mat i dag? Jo, det er liksom smoothies, og man kjøper sånne små tuber med frukt som man slipper å tygge da. Men det viser seg faktisk at en sånn bieffekt av det greiene der er at det rett og slett påvirker hvordan kjeve og luftveiene utvikler seg hos mennesker, og så blir det trangere, som igjen ender opp med at vi da i stor grad føler oss nødt til å puste med munnen da. Men det må man bare ta grep, og så må man bare begynne å puste med nesa. Og nesebordene, de utvider seg når du bruker dem. Det er som en muskel. Hvis du ikke bruker musklene, så blir de mindre. Hvis du ikke bruker nesa, så blir den trangere. Så jeg har jo da, og det som skjer, det som er en annen sånn fascinerende greie, for jeg vet jo ikke hvor mye dere har satt dere inn i disse tingene her, men når du blir andpusten, så tror du at det er fordi at du får for lite oksygen. Men det er ikke derfor. Hjernen registrerer ikke det. Når du blir andpusten, og kroppen da på en måte får et behov for å puste mer, så er det fordi at hjernen registrerer at den synes at du har for mye CO2. Og det er en terskel som du selv kan påvirke. Så når du for eksempel skal holde pusten da, og til slutt ikke klarer mer, så er ikke det fordi at du har for lite oksygen, det er fordi at opphopningen av CO2 har blitt for høy. Men hvis du puster med nesa når du trener, så trener du også opp da CO2-terskelen, altså du tåler mer CO2. Og da, hvis du tåler mer CO2, så blir du mindre andpusten, og så får du høyere CO2 i blodet, som igjen gjør at blodårene utvider seg, og at hemoglobinet ikke tviholder på oksygenet i samme grad, som er da gunstig for prestasjon. Så når jeg da begynte med nesepust under trening, så var det helt forferdelig. Altså det å bare løpe og få litt puls, så føltes det som man fikk kvelningsfornemmelser. Men det er bare å måtte stå litt i det, og så øker hjernens sånn terskel for hva den tolererer av CO2. For at når vi da kronisk, når vi munnpuster da, så kan jeg si at vi er sånn kronisk hyperventilerere. Vi liksom kvitter oss med CO2 hele tiden, og så vender hjernen seg til et lavt nivå av CO2. Og som da på en måte er unaturlig lavt da, fordi at vi puster feil. Men når du da trener opp denne terskelen gjennom å puste på nesa, så kan du ha høyere og høyere CO2, og at det er helt komfortabelt. Så nå kan jeg trene knallharde intervalløkter, hvor jeg er helt opp under makspuls, og pusten min går rolig. Så før, når jeg var trent eller skulle perse på liksom 5 kilometer eller mila eller noe sånt, så var det sånn, da pustet jeg sånn her. Ja. Nå, hvis jeg da ligger helt opp under makspuls, så puster jeg sånn her. Nei,
Er det sant? Ja, det ikke langt unna. Sånn at, og du kan jo selv, altså hvis du prøver, hvis du bare... Jeg har så lyst til å prøve, men jeg skjønner jo at det trenbart å høre meg å stå i da, noen måneder sikkert, men... Wow. Så du kan jo selv tenke deg da, hvis du liksom, i tillegg til at du blir svimmel av denne hyperventileringen, hvis du, jeg drev blant annet med noe som heter Wim Hof-pusting, jeg vet ikke om du har hørt om han Wim Hof? Jo da, jeg har hørt om han. Han har en sånn pusteøvelse, eller en sånn repertoar, hvor du skal først hyperventilere i 30-40 drag, og det som skjer da, da kvitter du deg med ekstremt mye CO2, og så skal du holde pusten så lenge du kan, og da, hvis du da, når du har kvittet deg med så mye CO2, så tar det lang tid før det CO2-nivået bygger seg opp igjen, så da kan du holde pusten veldig lenge da. Men det som er grunnen til at jeg nevnte det, var at det, jeg drev jo med den Wim Hof-pustingen mye i perioder, og man tenker jo da at det å holde pusten for eksempel i 5 minutter, det var det som var det grusomme med Wim Hof-metoden. Men nei, det var den der hyperventileringen først, som jeg gruer meg mest til. Ja. For det å puste sånn her, det er kjempeslitsomt. Du blir helt utmattet av det, det er liksom veldig fysisk, du blir, det er rett og slett kjempe, det er slitsomt å gjøre. Og når du da skal ut og jogge da, eller prestere i en eller annen kondisjonsidrett, så er det jo da, hvorfor kaste bort så mye energi på noe som er så slitsomt, som å drive på en sånn råpuste med høy frekvens, sånn som det. Så når jeg da er på sånn, hvis jeg trener, har noen felles intervalløkter med noen andre munnpustere da, så hører jeg dem vie opp en munn, puste og sånn, bruker masse, masse energi på denne ekstremt harde pustingen, så går pusten min sånn mens jeg løper da. Og det er faktisk, man er helt nødt til at det er så rolig også, for at hvis du puster for aggressivt med nesa, så lukker nesebordet seg. Så du er helt nødt, så du må puste mykt da, når du driver med nesepust. Så... Ja, men klarer du å kontrollere det? Ja, ja, ja. Ja, men musklerne krever jo oksygen, så du må jo... Jo, men altså... Du må jo dra det inn til deg. Du, som jeg sa, hvis du puster sånn her, så får musklene mindre oksygen, fordi blodårene trekker seg sammen, og, du får, og hemoglobinene holder på oksygenet. Det må være masse CO2 til stede for at hemoglobinen skal slippe fra seg oksygen. Så jeg har en sånn, litt sånn forlåste da, men jeg har en sånn, utsang at alt du har lært er feil, det motsatte er det riktige, og i dette tilfellet så stemmer det jo da. For folk tror jo at når du blir andpusten så er det fordi du får for lite oksygen, men det er, fordi, det er ikke derfor. Det er fordi du sannsynligvis får du får for mye CO2, eller ikke for mye, men du får... Kroppen tåler ikke den CO2-mengden, fordi den har ventet seg til en lav mengde. Da. Ja, men hvor lenge har du holdt på med det? I flere år. Nesepust. Nesepust. Mens du trener. Er det sånn? Og alltid. Og når jeg, når jeg er våken, og når jeg sover. Nemlig. Men er det sånn at må du nå, når du går og skal ta deg i økt, må du tape over munnen nå? Nei, nei. Nei, ikke sant? Nei, det er bare å lukke den. Så nå er det bare å holde deg hard og bare, nei, jeg skal ikke puste med munnen i dag. Ja, men altså det, puste med munnen, det er harre og det er vulgært, så det ville jeg aldri gjort uansett. Nei, men det er den mest naturlige tingen, og det er ikke lenger, når jeg trener knallhardt, så er det ikke lenger pusten som er problemet. Altså før, når jeg, som sagt, da, hvis jeg skulle løpe veldig, veldig fort på, på mila eller en intervalldakt eller noe sånt, så gikk jo, så man har jo det uttrykket, pusten går som en blåsebelg. Altså, man puster skikkelig aggressivt, og man føler at man sliter med pust, da, og at det er tungt å puste, og det, man blir veldig andpusten. Den følelsen har jo ikke jeg lenger, fordi jeg blir ikke veldig andpusten. Og så kan man jo se på O2-metninga, at den er jo ikke redusert. Men i forhold til prestasjon og sånn, er det noe økning på det? Jeg pleier å dele opp dette her med nesepust i sånne forskjellige ting. Nummer en, som er soleklart, det er at det er bedre for helsa. Ikke sant? Det er mange andre ting som spiller inn nå. Ikke sant? Når du puster med nesa, så blir jo lufta filtrert, den blir oppvarmet, den blir fukta, sånne ting. Sånn at når du da puster den lufta ned i lungene, så er det jo en luft som er mye mindre irriterende for lungene, og du drar ikke ned masse partikler og forurensning i lungene, sånn at, og alle de andre effektene jeg sa med nitrogenoksid og masse ting, sånn at for helsa så er det utvilsomt
bedre å puste på nesa. Du skulle si noe? Ja, det, akkurat det der. Det har jeg kjent på når jeg har gått på ski. Jeg går jo mye på ski, på skøyting, skøyting på ski. Og når jeg blir veldig anpustet, så puster jeg selvfølgelig med munn, som de fleste andre. Og da kan jeg kjenne at jeg får litt ubehag i lungene, når jeg drar inn veldig kald luft. Ja, ja. Det er jo ikke tilfeldig at kulleastma og anstrengelsesastma er et problem blant for eksempel skiløpere som, som holder på i veldig kaldt vær. Da. En annen ting er jo, jeg var jo oppe på HK-labben og tok VO2 Max, hvor jeg testet både en med nesepust og en med munnpust. Oi! Og da hadde jo ikke jeg munnpustet under trening på noen år, ikke sant? Så jeg hadde glemt hvordan det var. Og når jeg da fikk jeg litt sånne aha-opplevelser da, for at når jeg da ble presset til å, eller munnpustet, under en sånn hard økt, så plutselig oppdaget jeg liksom, ja, det stemmer det. Det er jo et fenomen som heter blodsmak i munnen, som jeg da ikke får, ikke sant? Når jeg puster med nesa. Som jeg rett og slett mistenker at det er så stor sånn mekanisk belastning nedi i luftveiene av denne måten å puste på med munnen, at du rett og slett er sannsynligvis, det er blod du smaker da, at du kanskje, det er noen sånne mikroblodårer som sprekker eller noe sånt, og jeg hadde dødsvondt i lungene i timene etter denne munnpustinga, så det var litt sånn aha-opplevelse, for det er jo ikke noe jeg opplever lenger. Ja, en liten digresjon der. Jeg har jo jobbet lenge i forsvaret, og på 3000 meter der, det tar du deg ut. Du springer flatt jern i 3000 meter. En god løper springer sikkert mellom 10 og 12 minutter. Og der opplevde jeg at jeg fikk en, det jeg kalt 3000 meter hosten. For etter hver gjennomføring, når det ble et flatt jern, og det er årets befalstest, fikk jeg hostet flere dager etterpå. Nettopp fordi at det ble... Ja, men det ble så stor mekanisk belastning og irritasjon i lungene da. Og det er jo sånn der... Altså grunnen til... Det er en grunn til at man vil også filtrere lufta da, for at hvis du puster med munnen, så omgår du jo alle disse forsvarsmekanismene som der nede... Altså nesa, hvis hadde du sett et tversnitt av nesa, så ser du at det er masse hulrom og ganger, og det er på en måte sånn... Det er et ganske avansert organ da. Men hvis du da puster med munnen, så går jo lufta ufiltrert rett ned i lungene. Egentlig kunne du bare hatt lungene dinglende utenpå brystkassa, fordi det kommer i direkte kontakt med forurensning og lufta ute da. Ja. Og igjen, ikke sant, man kan jo bare dra dette her da, som en dominoeffekt. Hvis du da får mer inflammasjon i luftveiene, som du da liksom gjenspeiler med den hosten du fikk og sånn, da tar det jo lengre tid å restituere seg etter, hvis du trener hver dag på den måten der, så har du kanskje en kronisk litt sånn lavgradig inflammasjon i luftveiene, du kanskje, og så puster du med munnen om natta kanskje, og så ender du opp med at du på en måte sånn, du restituerer deg dårlig da, fordi du rett og slett har litt sånn betennelse kronisk i kroppen av denne måten å puste feil på da. Du, jeg sitter og tenker så det knaker. Hva tenker du, Fredrik? Jo, jeg må bare fullføre resten. Ja, beklager, fullfør. Fordi du spurte om hvordan det var prestasjonsfremmende. Ja. Så jeg deler det opp i at nummer en, så er det utvilsomt gunstig for helsa. Og så nummer to, som er spørsmålet, er det gunstig for trening? Altså gir det en bedre treningseffekt? Og det også... kan jeg nesten tørre å være litt sånn kategorisk på å si ja, blant annet fordi at du utvikler denne, altså du øker denne CO2-terskelen da, som er veldig gunstig, altså du så, med visse andre ting, og at du restituerer bedre og en del sånne ting da, at du blir mindre syk for eksempel, fordi hvis du da på en måte får mindre luftveisinfeksjoner og sånne ting, så kan du jo trene oftere. Og siste gang jeg sjekket, så var kontinuitet ganske viktig for treningseffekten. Men så er det spørsmål nummer tre, er det prestasjonsfremmende der og da å puste med nesa? Og der har jeg ikke konkludert, men det jeg kan i hvert fall si ut fra denne VO2-max-testen som jeg tok, så er det i hvert fall at jeg presterte nøyaktig like bra med nesepust som med munnpust på en VO2-max-test. Og hvis jeg skal på en måte sånn gradere de forskjellige type distansene og øvelsene når det kommer til nesepust, vil jeg si at
løpe sånn all in i 6, 7, 8 minutter kanskje den som mest utfordrende for nesepust, for at ja. Sprint, da rekker du knapt nok å bli andpusten, så da det på en måte sånn, har det kanskje ikke så veldig mye å si, altså la oss si 100 meter da, da trenger de kanskje ikke pusten engang, for de i mål. Og så har du veldig mye lengre distanser, sånn som maraton og sånn, da har du jo ikke så høy puls, at da jo nesepust litt enklere igjen, mens akkurat den der mellomdistansen som du prater om 3000 og 1500, eller rett og slett en VO2-max-test som varer i sånn 7-8-9 minutter, det kanskje akkurat den distansen jeg synes tøffest med nesepust, fordi den anaerob. Og selv da, så viste jo da testen at jeg presterte nøyaktig, eller jeg presterte like bra med munnpust som nesepust, så i hvert fall så var det ikke prestasjonsdempende. I tillegg så var det sånn at den masken jeg måtte bruke når man tok VO2-max-testen, den klemte litt sånn over på neserota. Så egentlig så var det ikke helt ideelt for å få inn og ut nok luft heller. Så kanskje jeg kan spekulere da, at med en ideell målmetode, at jeg ikke hadde brukt maske, jeg hadde bare pustet med nesa. Kanskje jeg hadde prestert bedre også. Men igjen, ja, jeg har ikke landet på om jeg presterer bedre med kun nesepust, men jeg presterer i hvert fall ikke dårligere. Nei, men det sikkert veldig mange som driver og forsker på akkurat det der. Nei, det jo sannsynligvis ikke alt for få. Ja, er det? Det er sånn, hvis du på en måte sånn, altså toppidrett da, er jo konservativt, så det holder. Ja. Jeg har jo hatt noen, jeg var blant annet på Dagsnytt 18, og hadde en debatt med noen sånne forskere. Ja. Og de var jo hyre skeptisk til nesepust da. Ja. Og altså det er jo ingen som, de har så lite troa på det, at å bruke energi og penger på å forske på det er jo ingen som er interessert i. Nei. I hvert fall få. Men ja, det er noen. Men i store og det hele, det er litt sånn som når V-stilen kom i hopp eller en del sånne ting, at det blir liksom, sånn forstå seg på våre eksperter, de fnyste litt og rynker litt på nesa av det og har ikke troa liksom. Så det må på en måte komme fra kanskje et eksternt miljø som ikke er et toppidrettsmiljø i hvert fall. Kanskje ja. Rap-miljø i Norge? Ja, det er det akkurat nå. Nå er rap-miljø bransjeledende innen nesepust. Og det er jo sikkert ekstra provoserende for disse ekspertene, at det skal komme en rapper som selvfølgelig har holdt hemmelig at han har noen andre utdannelser i bakgrunnen, men det skal komme en rapper og fortelle dem om hvordan man skal puste og hvordan man skal trene. Det sier seg selv at det flyr ikke. Ja, for du promoterer herre med nesepust veldig hardt i dine sosiale medier og sånn. Men da gjør du det i hovedsak av å bedre helsa til folk. Ja, det er nummer én. Det er det viktigste for folk. Ja. Det er jo helsa. Men det skal sies at jeg blir kontaktet av en del toppidrettsutøvere som er nysgjerrige på det, og som også trener med en del nesepust, uten å kanskje snakke så mye om det offentlige, og kanskje til og med ikke har lyst til å si det til treneren sin en gang. Oi. Men nå la jeg ut en post nå på Instagram for ikke så lenge siden, fordi det ble jo store overskrifter når hun verdenseneren i tennis ble observert trene tennis med teipa munn. Stemmer det, så jeg. Christian Blumenfeldt har lagt ut på Strava at han var ute og løp med gaffateip rundt munnen. Og det er også en tysk bryter som trippel verdensmester, som også drev med teipa munn. Ja. Så det sprer seg. Og det har også vært der eksempler på kjente toppidrettsutøvere som har praktisert nesepust. Du har for eksempel en 400-meter-løper, en kvinne som heter Sanya Richards-Ross. Hun har både OL- og VM-medaljer på 400 meter. Hun løp med lukka munn og pustet kun med nesa. En løpelegende fra litt sånn noen 10 år tilbake, Satopek,
Han trente mye med å holde pusten mens han løp. Det også en ting som jeg driver med, faktisk. Okay. Og hvis du går på YouTube og sjekker Eliud Kipchoge når han løp den maratonen på under 2 timer, stemmer. Så er det en YouTube-video hvor det er noen som driver og kommenterer dette forsøket da, hvor de faktisk da snakker om at de legger merke til at han løper i veldig, veldig store deler av det forsøket med lukka munn da. Mm. Så det er eksempler på veldig, altså idrettsutøvere på ekstremt høyt nivå som faktisk praktiserer dette. Mm. Jeg tror det er litt sånn best kept secret at de har kanskje ikke så lyst til å snakke om det da, og tenker at det er en sånn skjult fordel på en måte. Ikke sant? Mm. Det er også noen som har forsket på noe som heter hypoxic training, hvor de da har ja, du spurte om det blir forsket på det. Det er faktisk noen franske forskere blant annet som har forsket på dette med å trene kondisjon mens man holder pusten. Altså, ikke hele tiden da. Men man puster, og så puster man ut, og så holder man pusten i x antall sekunder mens man trener da. Mm. Som har den effekten, som har en slags høydeeffekt, altså et høydeoppholdeffekt. Og jeg har drevet med på romaskin, så har jeg drevet en del med å ro mens jeg holder pusten. Jeg hadde faktisk en challenge at jeg skulle klare å ro 500 meter uten å puste. Oi. Og da sitter jeg med hjelm da, for man vet jo ikke om man besvimer. Så da tar jeg på meg hjelm og så roer jeg. Jeg har ikke klart 500 da, men jeg har klart 250 meter uten å puste da. Okay. Og det er jo full blast og da får du en CO2-oppbygning i blodet som er helt ut av en annen verden. Mm. Så det, ja, det, jeg tror det er den nye, som sagt, den nye bitcoin dette her. Når folk ja. Angrer på at de ikke gjorde det når de... Når toget gikk. Når toget gikk, ja. Ja, det er litt sånn som søvn, for det er jo på en måte en sånn skjult fordel. Det er å sove 9-10 timer. Mm. Ja. Folk tenkte jo kanskje ikke det i så stor grad før. Nei, altså det er jo litt sånn, man kan si at mennesket er jo det eneste arten som bevisst ødelegger søvnen sin, eller sånn... minsker søvnen, altså de vekker seg selv med vilje da. Ja. Og så blir du jo sett på som latskap å sove mye. Mm. Det å stå opp tidlig og sove lite og ut og på en måte enten trene eller jobbe hardt blir sett på som det er en veldig bra ting, mens det å sove mye, det er latskap. Så det er jo sånn, vi er på en måte samfunnet sånn bygd opp til at søvn er nesten forbundet med noe litt negativt da. Ja. Ja, men det er jo det. Altså, ja, altså, når jeg var ungdom og sånn, så var jeg sånn, nei, jeg må ikke legge ut på deg, gutt. Nei. Må opp på morgenen, ja. Ja. Men det siste jeg ville var jo også stå opp. Jeg var jo stuptrøtt. Ja, ja. Og man ser jo også at altså, hvis du ikke får nok søvn, så det påvirker det blant annet kroppens hormoner, da. Mm. Og for eksempel, så de som sover for lite, de... er i risiko for å få veldig lavere testosteron da, som igjen er jo ganske lite gunstig sånn treningsmessig, så jeg tenker at det å sette vekkeklokka på 5 om morgenen for å ta seg en treningsøkt, da kan det godt hende at du ville fått bedre treningseffekt av å bare ikke sette på klokka og droppe treninga. Ja. At det rett og slett er på en måte vinninga går opp i spinninga da, gjennom å begrense søvnen sin for å dra og trene. Ja. Men det har tatt 4 minutter da, det rekte jo. Ja, så lenge du ikke har sovet i 9 timer da, og så står du opp klokka 5. Ja, ja. Men jeg er jo privilegiert at jeg kan praktisere det, men jeg er jo da, lever ut den måten å sove på, at jeg sover til jeg våkner av meg selv. Mm. Så bortsett fra i dag da. Ja, og tusen hjertelig takk for at du stiller opp. Det kom noen sånne karer som ville at jeg skulle opp, eller begynne klokka 9 om morgenen med podcast. Når er det du bruker å legge det? Jeg legger meg egentlig litt for sent, egentlig. Jeg har veldig sånn B-menneskerytme da. Ja. Så, men jeg prøver å legge meg 12. Ja.
Og så sover jeg til 10, for eksempel. Men hvordan går det opp med treninga da? Altså, du på Evo 11:30? Ja, jeg rett hjem og legger meg da. Ja, du gjør det? Ja. Så jeg har funnet ut det at det egentlig ikke sånn, jeg har ikke noen problemer med å få sove etter en styrkeakt. Nei. Så det, men det tror jeg litt sånn individuelt hvordan det for folk da. Jeg har hørt at folk andre som ikke får sove etter trening for eksempel. Ja. Men jeg blir trøtt etter trening. Altså om jeg hadde trent midt på dagen nå, så tror jeg kunne gått sikkert hatt lyst til å ha tatt meg en lur på sofaen. Mm. Så jeg blir trøtt. Men det også da, jeg ganske bevisst søvn, altså det en annen ting jeg veldig bevisst, jo da når jeg spiser på døgnet. Mm. Fordi hvis du spiser for tett opp til leggetid, så påvirker det søvn negativt da. Så du skal ikke drive og fordøye mat når du sover. Så ideelt sett så burde man kanskje spise siste måltid 5. Og så være i fastende tilstand når man sover da. Mm. Så man må på en måte finne det som gjør at søvnen blir best for deg. Og for noen så vil det sikkert være å ikke trene på kvelden. Men det som er ganske universalt er at det å spise sent på kvelden, det er veldig, veldig negativt for søvnkvaliteten. Nemlig. Enn å puste med munnen, ja, når du sover. Ja, det jo helt krise. Ja. du sa jo her i sted at du tror du puster med nesa om natta. Jeg er ganske sikker på det. Ja, og det, en liten del av befolkningen gjør det naturlig. Og da vil jeg bare si at da du blessed. Oh, yes. Fordi det har så mye positive effekter for søvnkvalitet og immunforsvaret. Men det vil si at du snorker ikke, da. Nei. Nei. Ja, da du blessed. Mens en majoritet, vil jeg påstå, av befolkningen puster sånn her når de sover. Og det sier seg selv at når du meningen med søvn er at du skal restituere og hvile, og så er du skal kjempe for livet. Har du kjempekamp om natta, og kanskje mange har noe som heter søvnapné, hvor de stopper å puste kanskje opp mot 2 minutter. De får høyt blodtrykk, de får lav O2-metning. De er utslitte når de våkner, da, fordi de har hatt den tidenes desperate kamp gjennom hele natta. Det er direkte linket opp mot alskens sykdommer, da, alt fra Alzheimer til hjerte og diabetes og alt mulig. Ja. Men i tillegg så er det jo at du blir jo ikke restituert. Nei. Så du kommer jo ikke inn i disse riktige søvnfasene som er ekstremt viktige for kroppen. Da. Mm. Så for dem som da puster sånn om dette, så viser det seg at det å teipe munnen for en veldig stor andel av dem løser disse problemene. Jeg skal ikke påstå at det gjelder for alle, men for veldig, veldig stor andel av de som blant annet snorker, da, så slutter de å snorke når de teiper munnen. Og det er liksom, ikke sant, det har blitt normalisert, snorking har blitt normalisert. Tenk om noen gikk rundt på dagtid og pustet sånn, da hadde jo ringt 113 med en gang. Sånn at, og folk tenker at det liksom, snorking, ja, det er problemet med snorking er at det er veldig irriterende for partneren. Og det er det jo selvfølgelig. Men det går jo mye dypere enn det, for det gjør jo at søvnkvaliteten blir ekstremt dårlig, som igjen påvirker immunforsvaret og helsa generelt og sånn, ja, altså der, og restitusjon da, etter hvis du en idrettsutøver og så trener hardt hver dag, og så får du ikke den restitusjonen du trenger fordi du egentlig ikke får hvilt når du sover da. Mm. Så her er det bare å teipe igjen brødhøle. Og ikke bruker det til å spise brød selvfølgelig da, for det er jo... Ja, men jeg har jo problemstillingen der, og sikkert mann med meg. Jeg har jo litt skjegg og bart. Hva skal jeg gjøre da? Barbere meg liksom? Nei, du får ta en halv rull med gaffateip og bare dra rundt. Nei, jeg er faktisk... Altså, det er veldig bra sånn transition da. Jeg nesten skulle tro at det var planlagt, men... Jeg har blitt invitert med til å bli med å utvikle en ny sånn, en teip som er sånn, spesial for å teipe munnen, spesielt da om natta, da, yeah. Som heter Hush Tape,
Jeg har liggende der sånn faktisk. Jeg kan ta den fram. Ja, jeg har tatt fram, så det, dem som ser på YouTube, dem får høre med seg. Ja. Og den er for det første så er det sånn, det funker helt bra for de aller fleste å dra på apoteket og kjøpe en medisinsk teiprull. Ja. Det funker. Men det har visse sånne, det visse ting med det som ikke er så bra, og det ene er at noen ganger, noen av dem så er limet så sterkt at når du skal dra det av morgenen så er det en kamp for livet det også. Så det ikke spesielt deilig eller bra for huden. Og så har du de med skjegg, hvor det ikke sitter så bra. Så den teipen her da, er sånn spesielt utviklet for at det skal funke for dem med skjegg. Den er sånn ekstra stor på sidene. Ok, nå tar den testet teipen på her. Så for dere som ser på YouTube. Så og så er den stretchy, så det faktisk går an å snakke selv om man har på teipen, for det var jo problemet før, at hvis jeg slammer på den teipen, og så begynner damen og skal spørre om noe, så må jeg svare med SMS. Og så har den det full i midten, så hvis du blir tørst, så kan du ha et glass med vann med sugerør. Ja, for du drikker ikke med nassen selv om du puster med nassen under trening. Nei, det har jeg ikke testet faktisk. Så det går an å drikke også uten å måtte dra teipen. Ja. Faktisk, det er en annen ting når du kommer til nesepust og trening da. Også om natta, hvis du er en munnpuster, så våkner du ofte knusktørr i munnen. Det er sånn, da vet du at du er munnpuster hvis du gjør det. Så, men det gjelder også sånn, når vi pratet om med det å puste kald luft ned i lungene. Fordi at, så om vinteren, så er nesepust veldig bra, fordi du får varme opp lufta og fukta lufta. Om sommeren så er nesepust veldig bra, fordi at når du puster med munnen så kvitter du deg med mye mer væske, altså det er mye mer, rett og slett mer dehydrerende å puste med munnen, og det er jo sånn hunder for eksempel, de svetter jo ikke, så de gjør det på den gjennom munnen, ja. Stemmer. Sånn at hvis du puster med nesa når du løper eller trener om sommeren, så holder du mer på væsken, og da blir du mindre dehydrert også. Og så er det faktisk generelt sett også med når det kommer til tannhelse og tannkjøtthelse, så er dette med munnpust linket opp mot betennelser i munnen og hull i tennene og sånn, fordi når du tørker ut munnen gjennom å puste med munnen, så får du en annen pH i munnen, og en annen bakterieflora som er linket opp mot tannkjøttsykdommer og hull i tennene. Sånn at det er faktisk ganske vanlig at sånne langdistanseløpere, maratonløpere og sånn sliter med tannhelse og betennelser i munnen. Fordi at det er rett og slett å puste med munnen, det er feil. Det er hard. Men du sa jo at majoriteten søver med munnen åpen. Hvorfor har folk begynt å gjøre det da? Når vi har nei, det jeg snakket da om tidligere, at vi tygger for lite. Det er så enkelt. Blant annet det. Og så starter det der da, og så blir du en munnpuster, som gjør da at når du puster med munnen, så vil det også, så blir det en sånn, på en måte en sånn ond sirkel da. For at hvis du puster med munnen, det i seg selv også, gjør at luftveiene og kjevene utvikler seg dårligere, fordi at hvis du puster med nesa, så går du med lukka munn, og så har du plassert tunga opp under ganen, og så treffer jekselene hverandre, så du har på en måte tennene sånn lett sammen, og et press opp under ganen med tunga, og den stimulansen der, den er også med på å utvikle kjeven og luftveiene. Så når du da ikke gjør det, du går med åpen munn og puster i barndommen, så gjør det at luftveiene blir enda trangere, som gjør det at det er lettere å ty til munnpust, og så gjør det også at tonusen i kjevemuskulaturen gjør sånn at, for at hvis du har ventet til å gå med lukka munn, og at du bruker litt muskulatur på å holde munnen lukka, så vil det også gjøre at du holder munnen lukka når du sover. Men når du blir helt slapp og ikke får den tonusen i de kjevemusklene, så detter bare munnen åpen i det du sovner. Så det er rett og slett at du har så dårlig utviklet kjevemuskulatur, at munnen bare faller åpen i det du sovner. Da.
Og da blir det munnpust. Ja, men det ganske rart at evolusjonen har klart å rukke og gjort, eller skapt den forskjellen da, i munnen. Ja, altså, det rett og slett skjedd på noen få hundre år, som sagt, på grunn av at vi kanskje da spiser unaturlig mat da. Vi har i hundretusener av år fra før vi helt opp ble menneske, så har vi tygd, brukt innmari mye tid på tygging, tygging hele tiden. Mm. Nå det sånn, hva det vi på jakt etter nå? Jo, det skal være, hvis biffen ikke megamør, så klager vi, og vi måte, spiser masse mat, altså brødskive, mat som prosessert, som ikke krever noe tygging. Da. Og rett og slett, det har en sånn en bieffekt som man da ikke har vært klar over, at den tyggingen gjør at i løpet av en generasjon så har ansiktsformen blitt forandret da. Mm. Fascinerende. Mm. Ja, hva tror du? Har du noe for seg? Nesepust? Ja. Vet ikke. Det, altså, jeg ganske sikker på at jeg har noe for seg i forhold til søvn og sånn. Mm. Det har jeg jo lest litt om da. Mm. Og det jo litt forskning og sånn som tyder veldig på de helseeffektene. Det har jeg veldig tro på. Men den trening, når man trener, så er jeg jo litt mer usikker der, fordi det finnes jo ikke noe data på det. Mm. Men det finnes ikke noe data på at Klæbo-klyve, det er ikke noe, gjort noe kontrollerte, randomiserte studier med placeboeffekt på at om Klæbo-klyve funker. Så man trenger ikke, hvis man kun skal basere seg på å gjøre ting som man kan se studier på, så er det ganske mange ting man går glipp av. Det er det. Så det, her er det bare, kan man på en måte ut og prøve selv, og så eventuelt basere seg litt på sunn fornuft, og hvordan, altså, ikke sant, ting som ikke er direkte knyttet opp mot for eksempel trening, men som det er forskning på, ikke sant, at det, som vi ser at du har den, hvis du har økt CO2 i blodet, du får økt CO2 av å puste med nese, så får du noe som heter boreffekten, som er det at hemoglobinet gir fra seg oksygen lettere. Det har man visst i over 100 år. Du har denne nitrogenoksiden. Du har det som er på en måte helt utvilsomt, at når du puster gjennom nesa, så blir lufta filtrert, varmet opp, fukta, satt under press, eller trykk. Som, det er ikke noe tvil om det. Og det er ikke noe vanskelig å resonere seg frem til at det er gunstig for trening, eller i hvert fall for restitusjonen, eller i hvert fall for at du ikke pådrar deg inflammasjoner og, og betennelser og irritasjoner i luftveiene. Det at min pustefrekvens når jeg trener på høyt nivå er jo da mye, mye lavere. Jeg kanskje puster liksom 12 pust i minuttet når jeg har makspuls. Ja. Da bruker jeg mye mindre krefter på, i de musklene som står for selve pustinga. Og da kan, altså hvis du bruker masse, hvis de musklene må jobbe hardt, så går jo en del av oksygenet du puster inn til, å, til de musklene. Hvis du da ikke driver og puster som en blåsebelg da, så har du jo da, da kan den oksygenet gå til andre steder i kroppen som trenger det mer, som er direkte prestasjonsfremmende til fremdriften da. Så, det, ja, det er en ting faktisk jeg kjenner på nå, det er tilbake til når jeg går på ski, og det er veldig kaldt, og du får kald luft ned i lungene, og så er det veldig ubehagelig. Da tar jeg meg faktisk i og brems farta litt, og tror du det er, pust med nesen. Wow. Faktisk, ja, jeg kom på det nå. Jeg tenkte på det nå. Det gjør jeg jo bare på instinkt. For at lungene skal kvile. Så ja, kanskje Du er en natural born nesepuster. Du puster med nesa om natta, og du til og med gjør det instinkt når du går på langrenn. Du burde bli den nye nesepust talspersonen. Kan jeg bli ambassadøren? Ja, det synes jeg. Ja. Jeg må få med meg en sånn pose da, så jeg får teste det. Ja, du, den posen, hva er det som står? Hushtape? Er den til salgs, eller hvordan får du kjøpt den? Forløpig er den ikke til salgs. Den er, kommer etter hvert. Så inntil nå så er den på utviklingsstadiet, så jeg driver og sender ut til alle som kontakter meg. Ja. Sånn at de kan være med og prøve å komme tilbakemeldinger og bidra til at den blir
blir så bra som mulig da. Spot on. Mm. Kanskje vi skal spørre om vi får ta med oss en pose kvar og så teste litt. Ja, ja, og i forlengelse av det, hvordan skal jeg gå fram hvis jeg har lyst til å utforske nesepustverden da? Hvordan skal jeg starte? Skal jeg starte all in og bare tape meg selv på natta og springe min første joggetur I kveld med plaster på kjeften, eller? Godt spørsmål. Jeg synes jo at det å begynne med å, altså med mindre du sånn som deg da, at du puster naturlig med nesa om natta. Hvis du ikke det, så burde det vært mainstream å teipe munnen om natta. Ja. For det ingen nedside til. Det bare å gjøre. Ja, og det du kommer til fra første stund sannsynligvis merke at du våkner mer utvilt enn du pleier, og at du får kvalitetssøvn. Ja. Jeg vet at veldig mange, og meg inkludert, den første gang jeg hørte om fenomenet, ja. Så var det sånn, det var sjokkerende. Ja. Men jeg bygget sånn at hvis jeg ser en ting som jeg synes virker helt latterlig sjokkerende, så må jeg teste det ut. Ja. Men jeg skjønner at hvis man ikke har hørt om fenomenet, det begynner å bli vanskelig, og du må ha levd under en stein nå, tror jeg, hvis du ikke skal ha hørt om det i det hele tatt. Men jeg skjønner at det er litt sjokkerende første gang du hører om det, men jeg synes at akkurat det å teipe munnen om natta, det er lavterskel, det burde alle kunne gjøre. Når du kommer til å trene med nesepust, så skjønner jeg at det kanskje er en høyere terskel for folk, for det er jo i starten, oppleves jo som ubehagelig, og at du får litt sånn følelsen av kveles da. Så da må du jo bare senke tempo. Mm. Ja. Begynne på det tempo hvor nesepust føles ok. Mm. Og så går det ganske fort. Det er ganske raskt å opparbeide denne høyere terskelen for CO2. Mm. Tar noen uker. Så akkurat liksom, den begynner jo sikkert flate ut den kurven etter hvert. Jeg vet ikke når den flater ut. Jeg vet ikke lenger nå om jeg... om på en måte sånn jeg har noe mer å oppnå med nesepusten, Nei. Men jeg annet enn å bare bli bedre trent da men ja, kom deg ut stå I det og lukk munnen altså mitt slagord jo hold kjeft og pust, så det bare stå I det og så oppleves det som bedre og bedre og til slutt etter en tid så det Å puste med nesa når du trener fysisk hardt, føles ikke noe ubehagelig I det hele tatt. Faktisk mer behagelig enn å puste med munnen. Ja, vi jo skrittsankere, Fredrik. Så kanskje vi skulle ha tatt oss en hertim der vi... Det som litt nese av det da, at når vi går en tur I lag, så snakker vi. Mm. Vi verbal med kvartenner. Mm. Hvis man skal holde kjeften igjen, så ut og stå og skrive melding til kvartenner da. Ja. Nei, du kan... Så jeg tenker jo... En av de positive effektene med nesepust jo at du slipper av den small talken. Liksom. Du får fokusert på treninga og ikke alt skravlinga, men hvis du snakker, så puster du med munnen. Så det funker jo ikke på sånne sosiale økter. Da, da blir det munnpust. Nei. Men igjen, hvis du ute og går, det såpass lav intensitet at da ikke nesepust noe problem I det hele tatt. Men det jo først når du kommer I gang med løping, eller eventuelt sykling, eller roing, eller ski, eller noe sånt, hvor du gjør det med høyere puls, da blir det jo en mer interessant utfordring. Da. Nemlig. Men det på natta da, så hender det seg, at altså, haka ramler ned før jeg sovner. Og det det verste jeg vet. Mm. Så der oppe på instinkt, så legger jeg meg på en måte sånn at haka ikke skal skli ned. Mm. Ja, men du jo da det perfekte eksempelet på det at du merker selv at det å puste med munnen om natta dumt. Og så har du da en veldig stor andel av befolkningen som gjør det hver eneste natt. Mm. Hva du gjør, Lasse? Du en hybrid, sjef jeg med. Ja, du, jeg tror jeg en hybrid. Jeg kan ta meg selv I at når jeg holder på å sovne inn, så får jeg sånn lyd som du beskrev I sted, at jeg og så våkner jeg til, og så jeg legger meg på siden for å unngå at kjeften skal åpne, og jeg skal våkne av mitt eget innsovningssnork. Mm. Jeg sliter ikke med søvnapne, og jeg har... Som du vet, da. Som jeg vet. Mm. Som jeg vet. For veldig mange poeng. Sliter litt med det uten å vite om det. Ja. Så det du egentlig, jeg vet ikke om du bruker en Garmin-klokke eller noe jeg sånt. Bruker, jeg har smart-klokke, men jeg tracker jo, altså jeg har masse REM-søvn, og jeg har prioritert søvn
mye det siste året. Siste årene jeg siden vi startet podcasten, Fredrik. Mm. Men jeg har så lyst til å prøve det her nå, bare for å se om det kan ja, være med og øke søvnkvaliteten på natten, rett og slett. For det du kan se på disse smartklokkene er jo O2-metninga de i løpet av natta. Nå kunne det også, ja. Eller i hvert fall en del av de har det, jeg vet ikke om akkurat din har det. Ja, kanskje. Men, så det jo, hvis du plutselig ser at du har noen perioder i løpet av natta med veldig lav O2, da, så er jo det, kan jo være et tegn på at du har litt sånn søvnapné-tendenser. Det ikke uvanlig, og faktisk, en av tingene, de som ekstra utsatt for søvnapné, det jo overvektige, men også folk med mye muskler. Så bodybuildere og sånn. Så, og du jo stout kar. Nå er ikke jeg noen bodybuilder, men jeg har jo, det kan jo si, og jeg har jo en BMI som tilsier at jeg har fedme. Jeg synes jo du ser godt trent ut. Så jeg vil jo si at du sikkert har, du er liksom topp 1% muskelmasse av befolkningen, vil jeg tro da. Tror du ikke det? Jo, kanskje. Kanskje. Nå har vi snakket mye om nesepust og søvn, men en annen ting jo kosthold. Du har jo testet litt ulike ting der også. Det har jeg. Svaret er ja. Så, både fasting og du har droppet å drikke vann også, har du ikke det? Jo, jeg har jo eksperimentert veldig mye med fasting. Ja. Og en av de, altså vannfaste er jo en sånn, den mest klassiske måten å faste på, hvor du spiser ikke, men du drikker vann. Men jeg har jo også testet ut tørrfasting, hvor jeg ikke drikker vann heller. Og det litt alle den der, som jeg sa med typing av munnen, at hvis jeg hører om en ting som høres helt sykt drøyt ut, så får jeg lyst til å teste det. Ja. Så jeg hørte jo om, og kjøpte meg noen bøker på det og sånn da, for det var jo, dette tørrfastingsfenomenet er jo tydeligvis, det var litt sånn, det noen russiske leger som var veldig sånn forfektet av det da, og det fantes ikke noen litteratur på engelsk, sånn at du måtte jo få sånn Google Translate, og det var sånn, men nå finnes det da. Og det var det dumme, dette er det dummeste jeg har hørt, det der, nå skal ikke drikke. Og så var det jo sånn at vi er blitt opplært til, at vi har lært at du kan kun leve 3 dager uten vann, det liksom sånn klassisk sånn der myte da. At hvis det sånn, det har vært et eller annet jordskjelv, og noen har ligget begravd i ruiner, og så har man overlevd i over 3 dager, så har det vært sånn, ja, det må ha vært noe vann som dryppet ned, som, liksom, for at det er jo allment akseptert at 3 dager uten vann, det er grensa. Ja, sånn er 3 minutter uten luft, 3 dager uten vatten, 3 uker uten mat. Ja. Verdensrekorden på fasting er over 1 år, forresten. Hæ? Det var en, hvis man kan bruke det ordet, en tjukkass fra, jeg lurer på om det var sånn Skottland eller Irland eller et eller annet, som var bestemt seg for at nå skal jeg faste til jeg blir tynn. Nei. Han fasta i 381 dager eller et eller annet. Så det gikk helt fint. Så det er verdensrekorden da. Wow. Så lenge du har nok fett på kroppen, så er fasting egentlig, kan du holde på med veldig, veldig lenge. Men tilbake til denne tørrfastingen. Ja. Så tenkte jeg at da skal jeg motbevise det. Da skal jeg teste. Nå skal jeg se. Nå har jeg hørt om tørrfasting og den der myten om at man kun kan leve 3 dager uten vann. Nå skal jeg motbevise det, så da har jeg ved flere anledninger. Og dette, bare så det jeg har sagt da, dette anbefaler jeg ingen. Nei. For det første sånn, mest bare for å ha midt på det tørre. Ellers så blir folk sure på meg. Og i tillegg så er det jo ikke noe for, altså dette er, for, det er et fasting for viderekommende da. Det er next level fastning. Så da var jeg veldig viderekommen og hadde fastet veldig mye av det, sånn kroppen min er veldig vant til fasting da. Men da, jeg har ved flere anledninger tatt en 5-dagers tørrfasta. Og så var jeg innom litt sånn, leste litt om det og sånn, og så var det sånn konsensus var at du, ja, det går bra, men du må ikke finne på å trene. Ok, men da skal jeg trene 2 ganger om dagen. Og den ene gangen jeg gjorde det, så var det, lurer på det var sånn, for sånn noen få år siden, hvor det var den der verste hetebølgen. Det var skogbranner overalt, og det var liksom, det regnet ikke hele sommeren, og det var sånn ekstremt varmt da. Så da gjorde jeg det i den perioden også, hvor det var da veldig varmt. Jeg trente 2 ganger om dagen, og jeg spiste ikke eller drakk ikke i 5 dager.
Og det gikk kjempebra. Og teorien bak, altså hvorfor man kan klare seg uten vann da, mm. det jo at kroppen kan lage sitt eget vann, og det jo sånn, det foregår i naturen hele tiden. For eksempel, liksom, du har kamelen da, altså ikke rapperen kamelen, men kamel, dyre kamel, det har jo pukler på ryggen. Ja. Og hvis du leser i Donald-bladet, så det fullt av vann. Mm. Men det fullt av fett. Mm. For når du bryter ned fett, for hvert gram fett du bryter ned, så dannes det ett gram vann. Så du, da, det derfor den har den pukkeren på ryggen. Mm. Og, eller valen, blåvalen, eller valen da, har jo masse spekk. Ja, ja. Det fordi at den kan ikke drikke saltvann, det jo et pattedyr. Så den bryter ned det fettet for å danne vann. Og for valen funker det bra å ha på en måte, det fettet rundt hele kroppen, for det isolerer jo, og det liksom mm. bra. For kamelen som da i et varmt klima, så det veldig dumt å ha veldig mye fett rundt hele kroppen, for da blir den veldig varm. Så den har da plassert den på en sånn klump på ryggen. Da. Og det fettet der for å brytes ned, for da å danne vann. Sånn at, men da må du faste også. Sånn at hvis jeg hadde spist mariekjeks hver dag, mens, og ikke drukket vann, så hadde jeg tørsta ihjel. Men når jeg da faster, så bryter kroppen ned. Det er noe som heter autofagi. Det liksom en, vi ment for å gå i perioder uten mat. Sånn har det vært gjennom hele evolusjonen. Mm. Så det er jo helt nytt nå at vi har tilgang på mat hele tiden. Mm. Og en del viktige effekter for immunforsvaret skjer når man faster. Og det er bare sånn har på en måte naturen utviklet seg, fordi det var naturlig at sånne perioder var det. Regelmessig. Mm. Og grunnen til at dyr legger på seg på høsten da, altså jeg jo en sånn sukkerhater, men sukker, det gjør at du legger på deg, og det, derfor så har naturen perfekt. Den da har bær og frukt og en del sånne ting på høsten og sensommeren, som gjør at man legger på seg, fordi man skal kunne ha noe tære på i løpet av vinteren. Og da er det ikke bare fettet der, fordi at man skal ha nok næring å tære på, men også fordi at det er som en bjørn da, som går i dvale. Mm. Den tærer jo da på fettet, og også får vann produsert av dette fettet som brytes ned. Da. Så du kan gå ganske lenge uten vann, hvis du har nok fett på kroppen, og du faster. Men hvordan følte du deg de siste dagene du trener og sånn da? Var du pigg da, eller? Jeg var tørst. Ja. Nei, men jeg på en måte monitorerte hele tiden kroppens signaler da. Okay. Så jeg både sånn passet på at faresignalen er hvis du blir helt sykt tørr i munnen og du slutter å tisse for eksempel, da bør det avbrytes da. Og det som er så fint med fasting er at det tar jo ett sekund å bryte den. Enten om det er tørrfaste eller vannfaste, så er det bare å spise da, eller drikke. Så jeg monitorerte meg hele tiden, og jeg var faktisk ikke sånn, ikke spesielt tørst, og ikke spesielt tørr i munnen, og jeg tisset regelmessig. Mm. Og valgte å avbryte etter 5 dager, da, for jeg, sånn, der får jeg grenser til hvor mye man skal, sånn mye risiko man skal ta. Mm, ja. Da kjøpte jeg meg noe sånn skikkelig kvalitetsfond, noe sånn Perrier eller et eller annet, og satt og koste meg i noe sånn vinglass og drakk takk dette åndet da. Så hvordan var det å drikke din første, ja, det var første glass? Ja, det var deilig. Så, men det er i hvert fall, jo, nå vi sklir ut her på sånne tangents hele tiden, men for det var vel egentlig kosthold som... Stemmer. Hvordan er ditt kosthold i dag? Det er, jeg er, for å oppsummere kostholdet mitt ganske enkelt da, så er jeg prioriterer protein. Mm. Jeg er kontrollert og behersket i inntaket av karbohydrater. Mm. Og så er jeg ikke noe redd for å spise fett. Det er på en måte mitt kosthold oppsummert. Da. Mm-hmm. Så, og det før så drev jeg har i mange år praktisert det som på bro science-språket kalles OMAD, altså one meal a day. Jeg har spist én gang i døgnet. Mm. Men mitt dypdykk innen forskning på protein, så har jeg kommet til den konklusjonen at for folk på min alder, og litt yngre, så holder det sannsynligvis ikke å spise kun en gang om dagen lenger. Nei. Det har noe med at kroppen bryter ned, altså daglig bryter ned og bytter ut. Den trenger ca. 250-300 gram proteiner hver dag.
Og så viser det seg at når du spiser protein, så går det en grense rundt sånn 55-60 gram protein per måltid som kroppen kan bruke til proteinsyntese eller muskelsyntese da. Mm. Så hvis og det som at når man ung disse 250 så protein har man en absolutt behov for hver eneste dag. Mm. Mens karbohydrater og fett, det kan lagres på kroppen og det ikke noe du må ha hver dag, men hver dag så brytes det ned 250-300 gram proteiner i kroppen, og veldig mye av det jo da muskler da. Mm. Og det må på en eller annen måte erstattes. Så har det seg sånn at når man yngre, kroppen kan resirkulere veldig mye av de proteinene eller aminosyrene som brytes ned, sånn at når du i 20-årene og sånn, så det ikke, du ikke like avhengig av å få i deg nok protein, fordi kroppen ordner opp likevel, og det veksthormon, du hormonelt gunstig med veksthormoner i tillegg, sånn at du kan kanskje komme unna med å spise en gang i døgnet. Men når du bikker 30 og går oppover mot 40-årene og videre oppover, så blir kroppen dårligere til å resirkulere disse proteinene, og da trenger du faktisk økt, du trenger mer protein når du eldre. Mm. Det litt sånn, ikke helt logisk, man tenker at man trenger mer protein når man yngre og vokser, men det viser seg at man sannsynligvis trenger mer protein når man blir eldre. Og så det jo ofte når man blir eldre, så mister man kanskje matlyst også. Man ikke like sånn storspisende. Mm. Så desto viktigere å prioritere protein da. Så jeg prioriterer protein, og spesielt det første måltidet hver dag bør være ganske proteinrikt da. Okay. For å få i gang muskelsyntesen. Og problemet med veldig mye av dagens kosthold i den vestlige verden er at det første måltidet kan være cornflakes med havremelk. Og da får du ikke nok protein. Nei. Og får du ikke nok protein i første måltidet, så fortsetter kroppen å være katabol, altså den der bryter ned. Mm. Sånn at det første måltidet ditt bør være sånn at du får i gang muskelsyntesen. Da. Og for at i løpet av natta, så bryter kroppen ned muskler for å få tak i aminosyrer som det bruker til alt andre man trenger aminosyrer til. Organer, lage hormoner, antioxidanter, enzymer, alt mulig. Så det veldig viktig, og når du kommer på min alder, at du prioriterer å få i deg en ganske stor, bra dose protein som første måltid. Nemlig, og hva bruker du å spise som første måltid? Da, hvis jeg er jo en forkjemper for å spise ekte mat, så jeg spiser kjøtt som første måltid, og andre måltid. Hvis jeg skulle være i en situasjon hvor jeg ikke har tilgang på det, så tyr jeg til proteinshake, pulver. Ja. Men jeg egentlig i utgangspunktet motstander av pulvermat, prosessert mat. Man skal spise ekte mat, og den skal tygges. Så ideelt sett så starter jeg dagen med en biff. Ja, steker du. Du gjør det, ja. Ja, ja. Og så har jeg biff til middag. Jeg trenger ikke å være biff, det må være kjøtt da. Ja. Men med kjøtt så mener jeg da okse, vilt, svin, fisk, kylling. Mm. Det må være animalsk protein. Ja. Eller egg. Hvor mange gram du steker da? Jeg vil helst ha opp mot 60 gram protein på første måltid da. Mm. Og så hvis du da regner at en rå biff inneholder kanskje 25 gram per 100 da. Mm. Eller noe sånt nå. Ja. Så får du jo da får du gange det med 4 da. 6 ganger 4. Kanskje 240-300 gram biff, kanskje da. Mm. Som første måltid. Med litt tilbehør, eller ketchup, fries? Nei, fysj. Salat. Broccoli, gulrot. Ja, nei, altså, akkurat til frokost så tar jeg bare biffen da. Ja, okay. Men det går litt på sånn at det så fort gjort, bare slenge på den biffen, og så ja. Det ikke noe mer jeg trenger. Nei. Men sånn til middag så pleier jeg å spise en salat ved siden av som oi. Ikke inneholder salat da.
det, jeg har en egen komponert liten greie som jeg kaller for snow salad, for den så hvit. Den inneholder avokado, oliven, agurk, tomat, og så det fetaost, mozzarella, rømme, ja, ganske mye meieriprodukter da. Mm. Så den aldri telt eller prøvd å måle kalorien i den salaten, men den, det ganske mye. Ja. Det jo, Karpe har jo en låt som heter, eller sier at jeg aldri solgt en løgn, men jeg pleier å si at jeg aldri telt en kalori, fordi jeg spiser til jeg mett. Ja. Jeg spiser ekte mat, og da lar jeg hormonene mine styre metthetsfølelsen min. Da. Så jeg spiser til jeg mett. Og du blir ganske mett. Altså, protein det mest metthetsskapende. Så når du spiser en biff, så sier kroppen ifra når den syns du har fått nok. Mm. Så, mens sukker da, det har du alltid plass til. Det har den dessertmagen. Men sånn at hvis du spiser enten prosessert mat eller mye sukker, så det veldig fort gjort å overspise. Fordi kroppen sier ikke fra på samme måte. Mm. Men hvis du spiser ren mat, og du spiser en biff, og du drikker vann til, så du ikke får noe søt smak, så blir man forsynt ganske fort. Da. Nemlig. Så jeg tror ikke det blir så innmari mye, selv om jeg aldri har telt en kalori, og det ganske kaloririk den salaten, så begrenser det seg selv. Så jeg tipper jo, selv om jeg sånn hevder at jeg frotser noe helt vilt i mat, skulle jeg analysert hvor mye kalorier jeg får i meg, så tror jeg egentlig at jeg ikke får i meg, jeg tror ikke det overspising likevel da. Nei. Selv om jeg spiser til jeg ikke orker mer. Nei. Da spiser du det på middagen, og så blir det et måltid til, eller? Det blir, det blir de to. Mm. De to, og så er du ferdig? Mm. Ja, da tror jeg du er i kaloriunderskudd, ja. Ja, eller jeg tror ikke det underskudd. Men jeg har ikke telt. Men jeg spiser til jeg stappmett. Ja. Så hvis kroppen min sier at nå orker jeg ikke mer, fordi at jeg stappmett, da har jeg riktig antall kalorier. Ja. Det faktisk ganske fascinerende forskning på det feltet der. Fordi vi blir jo fortalt hvis sikkert 99% av befolkningen ønsker jo å gå ned i vekt. Overvekt jo et problem i den vestlige verden. Mm. Og da får vi beskjed om å spise mindre og bevege oss mer. Men det jo faktisk masse forskning på at kroppen justerer dette kaloribehovet. Altså vi har et ganske sånn fastsatt kaloribehov. Sånn at hvis du beveger deg mye, så bruker kroppen mindre energi, kanskje ellers i døgnet, så det ender opp med å bli ganske likt. Man har gjort en del forskning, hvor man, så det jo en sånn gullstandard på hvordan man måler forbrenninga, det at man serverer noen et type vann som inneholder et double water, det inneholder et par sånne isotoper, og så når man da drikker alt det, og så tar man urin, analyserer urinen til disse menneskene hver dag, så kan man se hvor mye man har forbrent. Ikke spør meg hvordan den vitenskapen funker, men det er i hvert fall sånn regnet som veldig sikkert på at man kan nøyaktig beskrive eller måle forbrenningen. Da. Mm. Og da har man sett da, mot all sunn fornuft, at de som er i masseaktivitet, sammenlignet med couch potatoes, forbrenner så å si likt hver dag. Det er kanskje fra en skikkelig aktiv person til en som er fullstendig inaktiv, så det kanskje 200 kalorier forskjell i forbrenningen til de personene. Og man vet ikke helt hvorfor. Fordi at, og hvis du spør hvem som helst, så vil jo alle vil jo si at du må på en måte sånn grunn til at folk er overvektige nå, at de forbrenner for lite og de beveger seg for lite. Men den forskningen er soleklar. Det er nesten ikke noe forskjell i hvor mye forbrenning, hvor mye de forbrenner i løpet av et døgn en veldig aktiv person har og en veldig inaktiv person har. Og man, som sagt, man vet ikke helt hvorfor. Det kan være at du forbrenner mye under aktiviteten, men så justerer kroppen dette her kanskje under søvn, kanskje hvordan den
hva slags prosesser som foregår I kroppen. Kanskje det fordi at man får mindre, kanskje det blant annet at trening gjør at du får mindre kroniske infeksjoner eller inflammasjoner, som gjør at kanskje kroppen bruker mindre energi på å reparere disse inflammasjonene. Man vet ikke helt hvorfor, men poenget man uansett hvor aktiv man så viser det seg at man nesten ikke trenger noe mer kalorier enn en som stillesittende. Mm. Det visste dere ikke. Nei, det visste jeg ikke. Nei, vi har jo snakket en del om forbrenning og sånn, så vi har jo touchet inn på det. Så noe av det du sier, det har jeg jo hørt før. Mm. Det har jeg. Så det er på en måte sånn strid mot sunn fornuft. Ja. Men det masse forskning på det, så det ikke noe sånn, det ikke noe sånn wow når noen nye forskere gjør disse undersøkelsene, for det bare bekrefter det man har visst I flere tiår nå da, gjennom disse undersøkelsene. Og faktisk så det sånn, til og med de som trener, altså du har på en måte de som veldig aktive, sånn et normalt aktivt livsstil, kontra de som totalt stillesittende, de har da veldig, veldig likt hvor mye kalorier man forbrenner I løpet av et døgn. Men så har du til og med de som trener sinnssykt mye. De på en måte sånn, også veldig, veldig identisk med de som bare normalt aktive, og bare fordi de velger å gå trappa I stedet for å ta heisen, og på en måte litt sånn normalt aktiv livsstil. Da. Så selv de som trener knallhardt, viser det seg at det totale kaloriregnskapet I løpet av et døgn ikke noe særlig mye høyere enn en normal person. Så det sikkert en eller annen forsvarsmekanisme som evolusjonen har utviklet, at hvis du skal ut og jakte og holde på, så skal ikke det bety da at du trenger så sinnssykt mye større mengde kalorier. For da ville det sannsynligvis ikke lønt seg å holde på med den jaktingen, kanskje da, jeg vet ikke. Man vet ikke hvorfor. Jeg vet ikke alltid hvorfor naturen som den Nei. Men fascinerende det. At selv om jeg da trener to ganger om dagen, så det ikke sånn at jeg da trenger dertil så mye mer kalorier. Nei. Så at når folk sliter med overvekt, så det da sannsynligvis ikke fordi at de for lite aktive, men det rett og slett fordi at inntaket av kalorier for høyt, og kanskje også feil næringsstoffer som gjør at det påvirker hormonene da. Og så det veldig lett tilgjengelig I Norge. Ja. Du blir jo fristet av uansett hvor du går an. Ja. Før så måtte man jo, hvis du går revolusjonært sett tilbake, så måtte man jo gjøre en skikkelig innsats for helt å skaffe riktig. Seg noe å spise. Mm. Nå innsatsen å gå bort til kjøleskapet. Blitt for enkelt. Det har det. Og det litt sånn JFK da, altså den tidligere amerikanske presidenten, når han skulle, de skulle reise til månen. Så sa han at I choose to do it not because it's easy, but because it's hard. Og det en av mine sånne leveregler. At jeg velger å gjøre ting når det vanskelig. Jeg litt måtte tiltrekkes litt at ting skal være litt vanskelig. Og det viser seg også at det grunnen til at trening bra, grunnen til at isbading bra, grunnen til at bastu bra, grunnen til at en del fasting bra, alle disse tingene, veldig mange sier, jeg gidder ikke, jeg isbader ikke for at det så ubehagelig, men da sier at jeg isbader fordi det ubehagelig, for det viser seg at det å utsette kroppen for ubehagelige ting, det faktisk sunt. Det å ha det for behagelig, det usunt. Dusjer du I kald vatten? Ja, så klart. Hva morgen? Eller så hver gang jeg dusjer. Ja, så dusjer du kaldt vatten? Ja, ikke hele, jeg avslutter med iskaldt. Men gjør det, ja. Og så har jeg hatt en, I hele vinter, så når jeg jogger, så midt I joggeturen, jeg løper nede på Filipstad, nede ved på en måte sånn Frognerkilen, så midt I løpeturen, så tar jeg meg et isbad, og så fortsetter jeg å løpe. Så det digg. Når det sånn, første nyttårsdag, så sludda det. Det var 1 plussgrad, Jeg var klissvåt, tok av meg til bokseren, ut I vannet, opp igjen, på med disse iskalde, klissvåte klærne, og ut og jogge videre. I choose to do it, not because it's easy, but because it's veldig ubehagelig. Ja, bedre også. Men altså, du en familiemann, hva ungene og kona sier?
Nei, hva skal de si? De har jo begynt å vende seg til dette her. Ja. Men jeg jo egentlig, man skulle jo ikke tro det, men egentlig så jeg ikke på noen som helst form for sånn misjonsvirksomhet på noen av tingene jeg driver med. Mm. Så jeg vil ikke, jeg pusher ikke dette på noen. Jeg har før, kanskje for mange år siden, når jeg begynte å spise kuttekarbohydrater og en del sånne i starten av min utforskning da, mm. så var jeg litt sånn at jeg prøvde å overtale folk og var veldig sånn gira på å snakke om det, men det jeg egentlig ikke noe i det hele tatt. Hvis folk spør, så forteller jeg. Men jeg har ikke noe sånn stort behov om å prakke det jeg driver på, prakke på noen de tingene jeg driver. Men jeg håper jo da at gjennom at jeg går foran som et forbilde, så vil kids og frue kanskje bli påvirket bittelitt til å gjøre noen av disse tingene som er bra for helsa. Har de begynt med noe? Nei. Ingenting? Jeg teiper faktisk munnen til denne datteren min. Og maten, det er jeg som står for matlagingen i huset her, så det blir jo ikke noe. Altså, all mat lages jo fra bunnen av. Og det husker jeg første gang jeg begynte å tenke i de baner da, så var det sånn tenkte jeg at dette blir jo, det går jo ikke an i den travle hverdagen som vi har nå å lage ting fra bunnen av, men det er bare en sånn vanesak og å lære seg sånn at for meg nå å lage en suppe på en toropose går ikke noe fortere enn å lage en suppe fra scratch. Nei. Så det går kjempefort å lage mat fra bunnen av med bare ekte ingredienser, så det er bare en sånn litt sånn som nespust at du må på en måte sånn stå i det litt og så blir det en vane og så er det enkelt og så er det ikke lenger, spiser man plutselig ikke lenger prosessert mat for eksempel. Nei. Så du spiser ingen prosessert mat? Altså jeg spiser jo noe ost. Ja. Ost er vel i sånn, kan man vel kalle en slags lett prosessert mat. Og så sa jeg jo også det at jeg tyr til proteinpulver når, hvis jeg det er eneste muligheten jeg har å få denne disse grammene med protein som jeg trenger. Nei, vi begynner nærmest slutten, og ja, både jeg og Lasse er jo litt nysgjerrig på å prøve det her med nesepust-fenomenet. Mm. Kanskje prøve å starte med å tape på natta, bare sjekke at alt er på stell der, og så kanskje begynne sakte men sikkert å ta noen treningsøkter. Men det trenger man ikke å begynne sakte men sikkert, det er bare å begynne å stå i det. Men som sagt, at det er jo ikke noe problem hvis man bare trener rolig nok i starten. Så det begrenser seg selv, og egentlig så kan man si at for de som er litt nye for nesepust, så er det jo en fin sånn måte å styre intensiteten på. Fordi alle økter skal jo ikke være blodrøde. Nei, det skal de ikke. Har du helt rett i. Nei, men kanskje det blir vår challenge i dag, at vi tester nesepust-fenomenet, og så kanskje vi kommer tilbake, og så kan vi dele våre opplevelser med det. Og dere burde jo prøve den 500 meter roing med nesepust da. Ja, men det kan vi gjøre med deg. Ja, det må vi gjøre med deg. Da møter jeg opp 11:30 på kvelden på Evo, og så tester vi. Ja, jeg har det her da. Ja, du har det. Vi har jo et par spørsmål som vi bruker oss til gjestene våre, så det første spørsmålet er, hva er ditt beste helsetips? Kast TV-en, lag maten fra bunnen av, og spis ekte mat. Det var veldig kort og veldig konkret. Kjempebra. I forlengelse av det, hva er ditt beste treningstips? Det må jo være å spurte en gang hver dag da. Bruk maks innsats en gang i døgnet. Jeg tenker at i tillegg til at bare det å få opp pulsen skikkelig høyt minst en gang om dagen, men det har noe med sånn muskelkvaliteten også, det å holde på type 2-fibre, eller fast twitch-fibre, og det er det man mister med alderen, først og fremst. Ja. Så det må du vedlikeholde. Og muskelmasse, det er kjempeviktig å holde på, for muskler er ikke bare for og mobilitet, altså det er ikke bare, du trenger ikke bare muskler for å løfte ting og bevege deg, men muskler har også en kjempeviktig metabolsk funksjon. Det er der alt sukkeret du spiser, det lagres i muskulaturen, og det er der sukkeret forbrennes. Så folk med bra muskelmasse, de tåler mer sukker, de har bedre metabolsk helse, mer insulinsensitive. Så muskler er så viktig å opprettholde.
Hvor du om 10 år da? Eller 5 år? Du da det kjente fenomenet som startet Nesbust-revolusjon? Som står og sa I told you so. Eller du fortsatt en rapper og bare kjører på med eksperiment? Det et godt spørsmål. Jeg tror kanskje jeg egentlig er akkurat der jeg nå. Mm. Ja. Og akkurat der jeg nå er akkurat der jeg var for 10 år siden. Mm. Ja, ikke sant? Mm. Jeg har egentlig en sånn, jeg pleier å si at sånn, jeg blir yngre og yngre, så, i stedet for eldre. Så, men jeg tror man kan holde seg ganske på likt fysisk nivå hvis man gjør de riktige tingene. Mm. Så derfor så liker jeg ikke, det høres jo litt sånn flåst ut, men jeg liker ikke å assosiere meg med andre folk på min alder. Mm. Fordi de fleste av dem har gjort såpass mye feil i såpass mange år at jeg synes det gir et dårlig bilde av hvordan man egentlig bør eldes da. Mm. Drikker du kaffe? Jeg har sluttet med kaffe. Sluttet med kaffe for et år siden, og det skal jeg si hvorfor. Ja. Det var egentlig litt tilfeldig at jeg sluttet. Mm. Og så viste det seg at jeg fikk 5 slag lavere hvilepuls etter jeg sluttet. Nei. Gikk fra sånn 42 til 37, eller sånn 43 til 38. Wow. Jeg fikk mye bedre søvnscore, og HRV-en min gikk opp. Og da var det en no-brainer. Jeg var tidenes kaffekjæring. Mm. Jeg drakk sikkert 10, 15, 20 kopper om dagen. Mhm. Jeg har ikke drukket en kaffekopp siden. Nei. Og fordi det var helt sjokkerende at det skulle påvirke wow. disse tallene så mye. Og Garmin-klokka mi, dette er ikke placebo-effekt. Fordi den vet ikke at jeg sluttet med kaffe. Nei, veldig. Men er det på grunn av koffein? Jeg vet ikke. For jeg, sannsynligvis, og på hvilken tid av døgnet jeg gjør det, men jeg bruker jo faktisk fortsatt koffein i forbindelse med hardøkter. Ja. Sånn at det er ikke sikkert det er koffeinen alene i kaffe som gjør det. Nei. Så jeg vet ikke hva det er. Man ser jo blant annet at kaffe har altså hvis man tar blodprøver altså en av ting, hvis man, jeg har jo tatt masse blodprøver, jeg driver jo med en type kosthold og livsstil som er sånn at alle vil jo påstå at jeg er i risikosonen for å få alskens alvorlige sykdommer, så jeg tar jo masse blodprøver for å ha kontroll og eventuelt motbevise dette da. Og en av tingene man ofte tester er noe som heter triglycerider, som er en sånn, hvis du har høye triglycerider, det er veldig dårlig tegn på risiko for hjertesykdom og en del sånne ting. Mm. Så viser det seg at en del som drikker kaffe får økte triglycerider. Og så har man tenkt, ja, det er sikkert koffein, men når man da tester med folk som da tar koffein i form av energidrikk eller brus med koffein, så får ikke de økte triglycerider, så det er tydeligvis noe annet i kaffe som kanskje kan ha en negativ effekt. Men igjen, jeg kan vise til masse studier som viser at kaffe har positiv effekt, sånn at jeg skal ikke si at kaffe er dårlig, for det kan godt være at kaffe er bra, men personlig så endte jeg opp med å slutte fordi det var så revolusjonerende, følte jeg at jeg fikk så mye lavere hvilepuls og så mye bedre søvnscore. Du, vi begynner nærmest slutten, og vi har en siste fast spalte der vi stiller gjesten 10 kjappe spørsmål, enten eller spørsmål, så må du svare så fort som mulig. Er du klar? Mm. Proteinshake eller proteinbar? Shake. Tren med pulsklokk eller ikke? Med. Oslo Øst eller Røa? Røa. Treningssenter eller musikkstudio? Musikkstudio. Hjemmetrening eller tren på gymmet? Gymme. Tren med musikk på øret eller uten? Med. Løpe eller gå på ski? Ski. Bastu eller isbade? Isbade. Lage mat selv eller take away? Lage selv. PR eller pump? Pump. Kaffe eller energidrikk? Energidrikk. Tur på fjellet eller tur i parken? Fjellet. Tren på morgon eller tren på ettermiddagen? Kvelden. Kvelden, ja. Mm-hmm. Oral-B eller Big Eyes? Ja, det kan jeg ikke si noe for noe dårlig stemning. Jo, det kan vi ha. Altså, jeg er Big Eyes. Ok. Ja, for at, ja, det er tryggest. Ja, ok. Frokost eller kveldsmat? Frokost. Potet eller ris? Ris. Vannfaste eller tørrfaste? Tørr. Prioritere søvn eller nesepust? Søvn. Kostholdsplan eller freestyle-tallerken? Freestyle.
Snø eller sandstrand? Snø. Fisk eller kjøtt? Kjøtt. Generell oppvarming eller spesifikk? Spesifikk. Sitte ute eller sitte inne? Ute. Tøy ut eller reise rett hjem etter trening? Ikke tøy ut. Musikk eller podcast? Podcast. Lære noe nytt eller lære bort? Lære noe nytt. Lasse eller Fredrik? Jeg sier Fredrik, altså, nei, jeg sier Lasse, det tryggest. Ja, hun kan jo bli sur. Og siste, trappa eller heisen? Absolutt trappa. Ja, bra. Jeg tar aldri heis. Det er så komisk når jeg er på reise mye rundt, og der, jeg har konserter og er på hoteller og sånt. Da, så liksom, så ja, heisen er der, ja, hvor er trappa? Så bare, ja, har du heisskrekk? Det er det de tror da. Altså, folk tror at liksom, det er blitt så sykt uvanlig å ta trappa at... At man tror man har fobi hvis man ikke vil ta heisen. Ja. Jeg har et spørsmål til. Når du tar du rulletrapp? Eller hvis du må ta rulletrapp, står du eller går du? Nei, jeg går. Ja. Altså, rulletrapp er ikke noe sånn Tivoli ride. Det er ikke en berg- og dalbane. Folk som stopper opp, hva er det de driver med? Tror du det er en fornøyelsespark? Må opp og gå. Men hvis jeg kan velge, så velger jeg selvfølgelig ikke rulletrappa da. Nei. Og med det så er det egentlig bare å runde av og takk for oss. Den praten her, den utfordrer meg litt, og jeg har lyst til å sette i gang med litt nesepust på min kant, enn du, Fredrik? Jo, vi må prøve det. Han sa jo at jeg allerede var godt i gang med å puste opp natta med nesen, så det er jo, ja, kan jo liksom greit prøve det når vi trener litt da. Tusen hjertelig takk for at vi fikk takk turen hit, og at du åpnet dørene til oss. Hold kjeft og pust. Tusen takk. Takk for at du så på, og hørte på, kjære lytter og sjåer, en ny episode av Gympodden hver torsdag. Adios.